Da er vi i gang. Velkommen til dette møte, eller Teams-møte om Spire-serien fra Gahn Aschehoug. Jeg heter Tor Christensen og er redaksjonssjef i Gahn Aschehoug. Jeg gjør oppmerksom på at dette møtet blir tatt opp, så ikke finn på noe sprø ting som havner på TikTok eller andre steder etterpå. Jeg gjør gjerne det, men da havner det på TikTok. Det er til fordel for de som ikke må kunne akkurat nå. I dag er jeg så heldig at jeg har med meg Tina Tofte, som er redaktør på Spire-serien. Og så har jeg ikke minst med meg Liv Anne Slagsvold Vedum, som er forfatter av samfunnsfag, Spire samfunnsfag. Gro Vollbeck, som er den andre forfatteren, skulle gjerne også vært her, men det kunne hun ikke akkurat nå. Så det vi gjør nå er å gå gjennom litt og fortelle dere og tegne og fortelle litt om Spire. Har du noen spørsmål, så still oss gjerne de i chatten. Vi henger også litt rundt her etterpå. Så ja, i all hovedsak slik. Skal jeg begynne å dele litt skjerm, skal vi se. Spire! Så ha meg for seg også. For nysgjerrige elever og lærere. Spire-serien er altså Gahn Aschehoug sin serie for naturfag og samfunnsfag på 1-4. Og vi har hatt mange ambisjoner knyttet til dette verket, og har mange sånne fine, flotte ord knyttet til det. Og vi, jeg har sagt til forskjell fra alle andre selvfølgelig, så mener vi dem. Jeg håper at dere kan se det gjennom det vi nå skal vise dere. Vi har hatt elevaktivisering som kanskje på fremste greie. Du skal gjøre samfunnsfag, du skal gjøre naturfaget. Elevene skal være aktive stort sett hele tiden. Tekster og andre innspill skal være modellerende, slik at elevene kan gjenta dem i sine egne arbeider. Leseforståelsen er viktig. Det er varierte og forskjellige lesetekster hele tiden. Det skal være praktisk. De skal gjøre, som sagt, de skal gjøre forsøk, de skal intervjue, de skal tenke, de skal debattere, de skal prate, og så videre, og så videre. Ikke minst er dette som Liv Anne er så forferdelig god på, nemlig at den er empatisk og åpen. Det håper dere vil se når dere ser disse nydelige dilemmakortene som Liv Anne lager. Så, all that said, la oss hoppe inn i det, og så får dere arrestere oss etterpå hvis noen av disse flotte ordene ikke viser seg i det vi skal vise dere nå. Her er jo da et forlag uten forfattere, er jo som jul uten nissa, den er sagt, så her er Liv Anne og Gro. Liv Anne er da på samfunnsfag og Gro på naturfag. Liv Anne, er du der? Ja, jeg er her. Så bra. Hva er det som er så bra med Spire? Nei, det er veldig mye som er bra med Spire, men aller mest vil jeg si at det er et levende og engasjerende læreverk. Og veldig, veldig aktuelt, fordi det er helt i tråd med den nye læreplanen. Og de tverrfaglige temaene der er på en måte en rød tråd gjennom alt som er skrevet og alle aktiviteter og oppgaver. Og så er det jo det at det er gjørebøker. Altså ordet gjøre, det at elevene skal på en måte engasjere seg og være en del av de ulike temaene hele veien. Altså vi har på en måte fjernet oss fra den teoretiserende samfunnsfaget på en måte, der de leser og kanskje svarer på noen oppgaver, men elevene skal på en måte få lov til å være og engasjere seg inn i faget da. Og kjenne at de er en del av samfunnet. For samfunnsfag er jo samfunnet. Det er liksom både forhistorien og det vi lever i dag.
Så jeg tror og føler og har fått tilbakemeldinger på at vi har greid å lage et levende læreverk som på en måte er veldig, veldig tidsaktuelt og som engasjerer da. Men jeg må jo si litt om oppgavene og liksom oppgave, altså det skal på en måte være noe for alle som også skal ta med gutta inn i samfunnsfaget. De som liker å lage ting, de som liker å drive med teater og drama, de som liker å skrive ting, kanskje lage noe nytt, tenke nye tanker. Samtidig så er det litt sånn at det er mulig å bruke noe av opplegget. Man kan plukke ut på en måte det man vil, både fra elevboka, og så finner man enda mye mer kjøtt på beinet i lærerveiledningen, sånn at du kan på en måte plukke litt herfra og derfra og lage ditt eget opplegg. Men har du det travelt og kjenner at du vil ha den der ferdig pakka, så er den ferdig pakka der. Og det er jo liksom, jeg har vært lærer i mange år selv, og kjent på akkurat det at noen ganger så trenger du litt grann av kjøtt på beinet på ting. Kanskje er man litt usikker. Samfunnsfag er et veldig stort fag. Så er man litt usikker, så kan det være godt å få noen sånne knagger og litt hjelp da, som lærer til å lage et godt opplegg. Men samtidig så står man selvfølgelig fritt til å bare bruke noe av det og lage helt sitt eget. Så ja, jeg liker Spire selv. Det har vært veldig, veldig gøy å få lov til å være med oss og utforme det, sammen med Tina og Thor, som er kjempedyktige. Og som greier på en måte å lage den der visuelle biten sånn, helt i tråd med sånn jeg har tenkt, jeg har blitt overrasket mange ganger hvordan de får til det, så jeg føler at det har blitt et bra produkt. Og vi er veldig glad i deg også, Livanne. Ja, takk. Ja. Ja, det er knapt mer. Men jeg må si en ting til, kan jeg få si en ting til, Thor? Ja. Ja, jeg tenker at noe av det viktigste, jeg skal være litt kort. Det viktigste er jo dette her med å skape engasjerte små mennesker og inspirere dem på en måte til å bli samfunnsengasjerte. Og det der tror jeg Spire gir masse godt grunnlag. Ja. Helt enig. Da er det slik at Spire 1 og Spire 2 er ute i verden, både på naturfag og samfunnsfag. Lærerveiledningen til samfunnsfag 2 kom i går. Vi mangler én lærerveiledning på naturfag 1. Den kommer om ikke så lenge, og så jobber vi som bare det med Spire 3, samfunnsfag og naturfag, som skal være klar til skolestart. Og det er ikke slik med Spire at vi har en svær elevbok og masse arbeidsbøker og masse greier. Det er én bok. Og inni den boka så finner du alt det du trenger, og det er en rikhet som Livanne er inne på, både i elevbøkene og ikke minst i den medfølgende lærerveiledningen. Og jeg glemte å slippe inn folk her. Er det noen som, Tina, gidder du å slippe inn? Ja. Jeg trykker. Ja, det er bra. Velkommen til dere som kom. Jeg kom litt etterpå. Ja. Så, ja, det er det. Disse lærerveiledningene. Vi skal bla litt i dem også, så får vi bare vise rikheten etterpå. For det her er altså masse, masse mer stoff i forhold til å drive en variert og god undervisning på trinnene. Dere kan også gå på vårt hjemmeside, heter det, iganaaschaug.no. Der har vi en egen side for Spireuniverset, så der dere både kan titte på bøkene, der dere kan laste ned utdrag, og der det ligger en del gratis ressurser som dere også da kan laste ned. La oss begynne med første trinn, Tina. Fortell oss litt om dette. Ja, det du ser der, det er en del av et oppslag i første klasseboka til Spire 1 samfunnsfag, til første klasse altså. Og vi begynner jo, jeg skal vise litt mer fra bøkene etterpå, vi begynner jo helt i det nære og det kjente da, med familie og venner. Så å jobbe litt med tema omkring dette da. Og her på dette oppslaget her, så skal, og strukturen er ganske lik på hvert oppslag gjennom bøkene, altså oppbyggingen av oppslagene. Så her skal man farglegge, skrive litt i snakkeboble, tegne litt for de som ikke har kommet så langt i skriveutviklingen sin. Og så ser dere helt til høyre, i høyre kanten der, så er det en sånn tekst til læreren. En liten mini-lærerveiledning der du kan få noen sånn kjappe små tips til hvordan du kan jobbe med den både på høyresiden og venstresiden i oppslaget da.
beregner med, og så er det, så den inneholder da en førlesingsoppgave, sånn at du motiverer elevene og gjør det litt sånn kjent med temaet før du på en måte går i gang med lesetekster og oppgaver. Og ja, og noen forslag til hvordan du kan angripe aktivitetene og oppgavene som er tilknyttet tema. Og så er det en oversikt over hvilke kopiark som finnes til akkurat dette oppslaget som er aktuelt å jobbe med. Ja, og helt nederst der, ord å snakke om. Der har vi plukket ut 2, 3, 4, 5 ulike begreper som er fokusord i oppslaget som elevene på en måte må ha litt oversikt og kontroll på for å på en måte få en, få noe, ja, få alt ut av oppslaget da, som de bør få ut av. Altså de må ha en god forståelse for begrepene der da, som bør forklares og snakkes om og jobbes med. Dette er den berømte venstre siden vår, hvor det er altså et eller annet elevene skal oppleve, hvor de skal introduseres til noe, hvor de skal lese noe, og dette er stor variasjon. Noen ganger er det en tegneserie, noen ganger er det en fagtekst, noen ganger er det bare bilder. Så det er stor variasjon i denne venstre siden, som på en måte er en inngangsport til tema. Og alt det du skal jobbe med er på venstre sida, eller på denne høyre sida som er gjøresida vår. Og her er det masse å gjøre. Ja. Fokuset her er jo altså det første eleven møter på akkurat på denne siden. Det er snakkeboksen, og den går igjen i alle i samfunnsfagsbøkene da. I naturfagsbøkene så heter den lille boksen der, for den heter grubleboksen. Her er det snakkeboksen, for samtale er jo en veldig viktig del i samfunnsfagen, og ikke bare samtalen fra lærer til elev, men man skal reflektere sammen, enten elevene i små grupper med en læringsvenn eller i felles i klassen da. Sånn at, og det er sånn at man reflekterer og diskuterer sammen da, skaper litt nye innfallsvinkler og tanker hos elevene og nyanserer ting. Og så hva vil du svare? Den, der skal elevene enkelt og greit, altså den kan man ta muntlig i klassen. Som en gang før de begynner å lese selv. Og da skal elevene sette ring rundt det svaret som de mener selv er riktig. Sånn, en god venn, en venn er en jeg kan leke med, og så velger de, så skal de tenke litt på dette, er svaret ja eller nei på det. Og så kan man sammenligne svaret sitt med en læringsvenn, og så ser man om man har svart likt, eller om man har svart forskjellig, så kan det være en ny inngang til en diskusjon eller refleksjon da. Og da har vi satt sånn, ja, i og med at de gjerne ikke skriver så mye i begynnelsen av første klasse, så setter de ring rundt svaret sitt. Og så er det en åpen oppgave der, vennen min og jeg, den er ganske åpen på hvert eneste oppslag. Det her kan eleven, læreren tilpasse oppgavene. Derfor ligger det noen forslag både i lærerveiledningen og i det grå feltet som var synlig på forrige bilde. Og da, der får man noen tips til hvordan man kan jobbe på det. Om å tegne eller skrive, ja, det som passer på en måte for eleven. Der var det en som kom til, skal vi kjøre. Ja, også er det varierte oppgaver der, som Tor nevnte. Rollespill, dilemma, skrive, lage og undersøke, og alt det du så beskrev så godt, Ivane, som er så fint med Spire, at man, elevene lærer på ulike måter, og de er jo så forskjellige, så noen lærer på den måten, andre lærer på den måten, men her får man presentert varierte innfallsvinkler da, til temaene. Så har vi valgt i første klasse og andre klasse og har et, som dere ser, et liggende format, fordi at de er jo ikke så store, disse barna har vi funnet ut, så de skal ha på en måte mulighet til å kunne tegne og se og bruke hele feltet da, på en måte. Så går vi over til 3. og 4. klasse, så går vi over til stående igjen, sånn som vi pleier å ha. Her er vi på andre til naturfag, Tina. Er det noe å si om det? Nå har vi tatt et lite jump opp til andre klasse, og da, det er på så vidt den samme strukturen med lesespørsmål på naturfag. Da, og så, her kan de lese en del selv, klare å skrive en del selv. Så her trenger de, dette er jo flergangsbok, så her trenger de en liten kladdebok eller et nettbrett ved siden av for å eventuelt besvare skriftlige oppgaver da. Også det grubleboksen på naturfag. Og der så ser man også på leseteksten, så helt nederst her så står det også ord å snakke om. Og de ordene der som er plukket ut, de skal man jobbe med i praksis, enten det er samfunnsfag eller naturfag. Man skal erfare og oppleve og diskutere de begrepene som
eller de fokusordene som er der, da. Så står det for eksempel vann og is og fast form og dette, så skal man jobbe med å erfare det. Så, sånn at man får en helhetlig forståelse av de begrepene, da. Mm. Og så er det en lagoppgave, da. Litt sånn, bland, ha med litt kunst og håndverk, for det, når man gjør ting og lager ting, så husker man ting bedre. Og det er jo det vi ønsker, at ungene føler at de har noen knagger å henge ting på. Mm. Og hele tiden det utforskende og det åpne, som jo også vektlegges i den nye læreplanen. Her har vi de såkalte rosa oppslagene dine, Tina. Hva er spesielt med dem? Det kan vi kan bla litt i bøkene og etterpå også vise litt mer om det, men etter hvert tema i, eller de fleste tema i bøkene, eller hvert kapittel da, både samfunnsfag og naturfag, så er det noen sånne rosa oppslag som vi kaller for utforskeroppslag. Og det er det innholdet og aktivitetene der, det er det som de har jobbet med på de oppslagene som ligger foran der igjen da. Sånn at de rosa oppslagene samler de røde trådene, og så jobber de med dette her i en helhet her på en annen måte da. Eller ikke på en annen måte, men det er et oppsummerende oppslag, vil jeg si. Ja, så går de litt i dybden på det de har jobbet med på de tidligere oppslagene. Så her er det hentet fra bok 1 i naturfag, den store spiredagen, så her skal de bruke sansene sine, og de skal lukte, og de skal kjenne, og hvilke andre sanser det vi har. Smak, høre. Og i spire 2 da, så utforsker de også sin egen hverdag og prøver å finne ut hvem er det som bestemmer mest eller minst i ulike situasjoner. Er det deg selv, er det foreldrene dine eller læreren, eller hvem det skal være. Så da går de litt i dybden som tema. Så du tar vi litt og så bla litt i noen av bøkene, bare fort, Tina. Det kan vi godt. Skal vi se, da skal jeg dele min skjerm litt igjen, skal vi se. Sånn, da håper jeg alle ser min skjerm. Og der ser dere innholdsfortegnelsen for å spire en samfunnsfag. Skal vi se. Ja. Så det som jeg nevnte så vidt i sted, vi starter helt nært med venner og familie, og så beveger man seg utover da, øker radiusen litt grann, og tar med området der eleven bor. Kan du gjøre litt større, Tina? Kan jeg gjøre det så? Jeg kan, ja, det skal vi se. Nei, der, ja. Er det nå? Det er fint. Det er fint, ja. Så også er det et utforskeoppslag midt i der, da de skal utforske en dag i livet sitt, og så går man videre ut i samfunnet, og så jobber man litt med utforskere, liksom hvordan man, elevene kan delta i samfunnet på ulike måter da. Og så beveger vi oss bakover i tid og utforsker likheter mellom skolehverdagen før og nå da. Og det er hele tiden knyttet opp mot elevenes hverdag, alle temaene da. Og det skal jo være relevant det de jobber med, og det de lærer om. Og så her er, sånn begynner det, bare du og jeg, og her er, som jeg sa i sted, dette feltet her med en liten lærerveiledning. Det er jo selvfølgelig en egen lærerveiledning til denne her, med enda flere tips enn det du ser her, og kopi og originaler, som sagt. Så her er det bare nevnt hvilke som finnes. Snakkeboks og et åpent felt som man kan tilpasse bruken til hver elev, eller til en liten gruppe, eller det som måtte passe. Så vi blar fort gjennom familien, også her i klasserommet. Det er jo mye nytt som skjer på skolen når de begynner i første klasse. Og her jobber man skaper nye vennskap når man begynner på skolen, og da oppstår jo da alltid litt sånn nye situasjoner, og man må løse konflikter. Og, ja. Så her er jo det et lite rollespill som man kan kjenne seg igjen i, og i lærerveiledningen så finner man også sånne dilemmakort også, som er knyttet til vennskap. Og det er jo helt enkle dilemmaer som elevene kjenner seg igjen. Og der er jo det, i disse dilemmakortene så er jo ikke det noen som fasitsvar. For hensikten her er å snakke om problemstillingene og øve seg på å uttrykke seg muntlig. Jobbe litt med følelser når man får nye venner, så det er mye som kan røre seg der. Og litt sånn, ja, bla, fullt tilbake, og litt sånne aktiviteter. Sant? De skal gjøre ting. Sånn, ikke bare snakke om disse følelsene, men de skal utforske det på ulike måter. Og
ut i trafikken, her beveger vi oss ut i samfunnet i større grad, og lærer litt trafikkregler, og skal ut og gå på tur. Ut og erfare, ut og oppleve. Et lite spill må med, der man oppsummerer da det man har lært på de foregående kapitlene, og her utforsker man da en hverdag, en dag i ditt liv. Så det her tar man opp igjen det ting som skjer i familien, på vei til skolen. Her jobber man med spørreundersøkelser, innsamling av data da, allerede i første klasse. Og så er det små dilemmaer knyttet til vennskap. Og så er vi tilbake igjen i familien der de gjør lekser. Og hvordan man avslutter dagen. Så da er det å utforske de liksom rutiner, sine egne rutiner da, og sammenligne dem med denne karakteren som er i denne lille fortellingen her da. Og så går vi videre ut i verden og snakker om rettigheter og reflekterer omkring det. Og hvordan tar man ut, tar man imot nye bekjentskaper, enten de er herfra eller derfra. Og sånne små dilemmaer. Tenk deg at moren til Dia serverer deg mat fra Syrien. Du synes det er skummelt med nye matretter. Hva gjør du? Dette er jo sånne dilemmaer som alle møter på, store og små. Sånt, og det er jo mye sosial kompetanse i disse dilemmaene. Kortene, eller disse små dilemmaene som elevene møter, så lærer de seg noen triks i forhold til hvordan de kan håndtere sånne små problemstillinger. Ute i samfunnet og delta, skape, gripe tak i elevenes engasjement, for det er jo, de er jo ofte engasjert i ting og kan fort bli engasjert, og det må man liksom ivareta og bygge opp under da. Så her handler det rett og slett om å lage en liten miljøklubb og utforske hva denne miljøklubben kan utrette da. Og så tilbake til, altså jeg mener, det heter dette oppslaget, og her kommer vi tilbake til en del sånne dilemma kort, hvordan man på en måte kan uttrykke sin mening i ulike situasjoner, enten det er hjemme blant venner eller ute i verden da, hvordan man kan delta. Og så er vi tilbake i fortiden, da mormor var liten, utforska, det står jo i læreplanen at man skal få kjennskap til fortiden, en til to generasjoner, nå husker jeg ikke på omlæringen, en til to generasjoner siden. Og da har vi landet hos mormor da, som rydder på loftet, som er utgangspunktet for en liten historie og en samtale knyttet til skolehverdagen da. Så her forteller mormor om skolehverdagen sin, og så skal elevene på en måte knytte det til sin skolehverdag. Og den er jo relevant når de har begynt å gått snart et år i første klasse, og kan er eksperter på sin egen skolehverdag. Så blir de engasjert gjennom det. Så det, og vips var det sommerferien. Og det var, hva sa? Hvor var jeg? Det var altså bok 1 i samfunnsfag. Skal jeg ta kjapp runde på naturfag nå, Tor? I samme slengen, eller? 7 minutter igjen, så vi skal jo fortelle litt om dette og sånn nå. Så snakk fort! Veldig fort. Naturfag. Dette er for andre trinn da. Unnskyld at jeg blaffa så fort. Det har ikke helt kontroll på. Så her er full fart inn på innholdsfortegnelsen. Man begynner med det som fokuset er hele tiden å sanse da, å bruke sansene sine. Man skal kjenne, og man skal erfare, og man skal observere ulike naturfenomener og reflektere og utforske knyttet til det. Og vi skal øve seg på å stille spørsmål, og det handler i hvert fall første oppslag veldig mye om. Stille masse spørsmål, og prøv å finne svar på noen av dem. Lærerveiledningen er full av tips til hvordan man kan angripe disse spørsmålene her, med ulike små forsøk og sånn. Og det er jo fokuset i naturfagen. Masse sånne små, enkle forsøk som man kan sette i gang sammen med elevene. Og det er ikke masse utstyr du trenger til disse her. Det er noe du har i kjøkkenskapet ditt, eller liggende i klasserommet eller naturfagsrommet. Og begrepene er jo veldig viktige å jobbe med hvis man skal klare å sette ord på det man erfarer og opplever. Så, og hva ting er laget av, og hvordan ting kjennes ut. Og de begrepene er, altså om noe er glatt eller noe er transparent eller gjennomsiktig, det er at de kan disse ordene for å beskrive det de ser og observerer og erfarer. Vi er innom været her, hele tiden under små forskningsoppgaver. De skal lære seg å formulere hypoteser, og så skal de hele tiden, når de har gjort et lite forsøk, skrive en liten rapport. Skrive eller tegne en liten rapport. Alt, og masse tips i lærerledningen til hvordan man kan jobbe med disse temaene hele veien.
ja, forsøk på hvert eneste oppslag. Du må vise oss litt grann fra lærerveiledningen også, for vi rekker ikke... Ja, full fart. Det var naturfag 1, og så skal vi se. Vi hopper rett til lærerveiledningen da, Tor. Tiden går for fort da. Alt. Lærerveiledningen til Spire 2 samfunnsfag. Her vet du, full fart. Får du masse tips til hvordan du kan angripe hele veien. Litt bakgrunnsstoff og... Her så får du sånne, står det en oversikt over kopioriginaler, og så skal vi se om vi kan komme oss videre til kopioriginalene her da. Det er veldig kopioriginaler. Og alt er i farger. Masse, masse. Og masse dilemmakort her som man kan jobbe med i klassen. Ja. Jeg får bla fort igjen nå. Enda flere dilemmakort. Hvem bestemmer? Så det er hele tiden, som sagt, som jeg sa i sted. Elevene skal kjenne seg igjen i det de jobber med. Så dilemmaene som de møter her er absolutt noe de kan diskutere enten med læringsvennen sin, i små grupper eller i hele klassen. Så man kan ha dilemmakortene i en liten boks. Læreren trekker, leser det opp, og så diskuterer man i grupper eller i hele klassen, for den saks skyld. Yes. Mye forskjellig. Enda flere dilemmakort. Det får ungene i snakk. Her er en liten spørreundersøkelse formet som en blomst. Elevene skal ut og samle fakta. Så. Var det sikkert? Jep. Sånn. Da var jeg gjennom den, Tor. Skal jeg stoppe litt der, eller skal jeg vise noe annet? Nei, nå kan du stoppe, så kan du gi meg kontrollen igjen. Ja, jeg skal bare se om jeg kan klare å finne... Han har dere blitt av. Jeg finner ikke den delingsmåten. Hvis jeg bare stjerner skjermen nå, så tror jeg det går bra. Takk. Sånn at vi har jo mest tro på at unger på dette nivået skal jobbe i en bok, de skal jobbe med en blyant, de skal tegne og skrive, de skal ut i skabben og gjøre forsøk, de skal bruke kroppen sin, de skal erfare, de skal alt det greiene der. Men så er vi litt digitale også da, og vi aksepterer at det er mange som har en iPad som gjerne kan brukes innimellom, og her har vi da laget en Spire Digital, så alle læringsløpene i Spire Naturfag 1 og 2 og Samfunnsfag 1 og 2 har små oppgaver knyttet til seg i Spire Digital. Så her kan man klikke seg inn, og så får man noen små oppgaver. Skal vi se. Våren, skal vi se innhold der, og så blar jeg meg videre der. Og så... Skal vi se om det var noen oppgaver her da. Jeg kommer inn, der kommer de til slutt. Hvilke av påstandene er vårtegn og så videre. Så kan man svare her og gå videre på denne måten. Det var feil. Selvfølgelig var det feil. Masse forskjellige oppgaver. Oppgavetyper, ikke bare denne typen, men litt sånn varierte små oppgaver som de kan gjøre i tillegg. Hvis dere går inn på vår nettside, ganaskhaug.no, og legger... prøvelisens på GAN Digital i handlekurven deres, så kjøper den, så koster den 0 kroner. Og det står at det er en måned, men dere kommer til å få tilgang helt ut i august neste år. Så det er altså et gratis tilgang på GAN, på Spire Digital, helt fram til ut skoleåret neste år. Så bare legg det kjøp dere en 0 kroners prøvelisens, så kan dere forsøke ut så mye dere vil på skolen. Det er feilinnlogging, og dere vil få da alle elevene deres tilgjengelig når dere da logger dere inn, altså de som er assosiert med deres feilbruker da. Og så vil jeg bare tipse om at man kan gå inn på den hjemmesiden som du nevnte, som heter Spireuniverset, og der kan man laste ned uttrykk fra bøkene og fra lærerveiledningen, sånn at man kan teste det ut sammen med elevene sine da, og finne ut om det funker. Er det noe mer å si, Livanne? Jeg synes dere har fått fram mye på kort tid, ja. Dere er flinke. En halvtime går veldig, veldig fort. Man skal gjerne vise og fortalt alle bøkene.
og testet ut noen dilemmakort. Fått i gang en diskusjon. Og det, ja, tror jeg kan være med sånt. Men vi er jo her. Akkurat i dag er vi jo faktisk på jobben, men ellers så er vi jo tilgjengelig på forlaget@gan.askhaug.no hvis du skulle ha noen spørsmål. Så vi svarer så fort vi kan, og ikke minst så hyggelig vi kan hvis dere skulle ha noe dere lurer på. Da har vi brukt den lille halvtimen som vi har, som dere har gitt oss, hadde jeg sagt. Vi takker for at dere var med oss på turen. Og håper dere liker produktene våre, og ikke minst, løp og kjøp. Takk for i dag. Ha det godt da. Mm-hmm.